Jeg valgte å studere idrett her på UiA, fordi jeg er veldig glad i å være fysisk aktiv. Og det å kunne ha en studiehverdag som kombinerer den fysiske aktiviteten og teorien bak det, det synes jeg er veldig kjekt. Da å være student her på UiA har vært veldig kjekt, fordi det er et så godt universitet. Det er trygt her, og vi får være med på mye sosialt. Når jeg er ferdig med bachelor nå i år, så har jeg søkt videre på master. Og det har jeg jo selvsagt lyst til å gå på her på UiA.